morgen, folkens. I dag er det mandag for meg, og vi starter uka med temauke. Og i år så går jeg siste året på videregående, som vil si at jeg er liksom russ i år, og jeg er med russestyre. Og da styrer jeg blant annet disse temaukene. Det er jeg som har vært med på å lage de temaukene. Jeg skal presentere dere litt for hva slags temauke vi har. Så mandag så er det første tema er tvilling, så vi sier at man skal kle seg likt som venninna eller kompisen sin. Og jeg har planlagt med Linnea at vi skal kle oss sånn ish det samme, sånn at vi blir like, ikke sant? Mest mulig like. Så jeg og Linnea, som sagt, så har jeg og Linnea planlagt sånn cirka hva vi skal gå med, og sånn cirka hvordan håret vårt skal være, tror jeg. Vi skulle egentlig gå med juicy-bukse, fordi vi har helt samme juicy-bukse, så skulle vi gå med denne genseren, nei, denne zip-jakka her. Men vi skal i hvert fall gå med denne, enten en juicy eller svart bukse, og så en hvit topp. Så la oss bare få på oss de klærne, og så begynner vi skoledagen, så vlogger vi og ser hvordan folk kler seg. So this is the outfit for today. Så la oss se, nå skal jeg dra og gå til skolen, og så skal vi se om Linnea hva hun har på, så vi kan sammenligne hva vi går med. Jeg dør! Jeg klarer det ikke, det er helt kaos vind her. Jeg kom egentlig for sent, fordi at we have a problem. Og se på bare blyen min da, den er fargerig. Her er outfiten til Linnea. Shame shoes. Og sammen. Og sammen er vi tvill, twins. The winning is winning. Historie. Og så går jeg pose. Er jeg klar? Pose. Nice. Ja. Det er best. Det er kanskje det er en av de beste outfitene, jeg bare sier det. Ja. Se. Ok, jeg tar bildet, og så setter jeg den her. Oi. Vi gikk akkurat forbi en lærer, og hun sa sånn, er dere tvillinger? Sånn, på ekte, for vi har ikke fått med seg at vi har temauke. Og her er Kajsa. Hvem matcher du med? Hæ? Matcher du med noen? Ta over, Kajsa. Men hun læreren trodde at vi faktisk bare, dere mener det ikke? Bare, nei, det er temauke, tvilling. Bare, ja. Åja! Sleng! Jeg har gnagsår! Oi. Nå har vi en stor her. Hvor mye har du gjort? Oi. Ikke mye. Geir ser dette. Ja. Ok, smil. God morgen, jeg ser ut som vet ikke hva. I dag er det 2000s day. Jeg har bare søkt på nettet etter masse greier, og så jeg bare at musefløtter, eller så Britney Spears brukte musefløtter. Og egentlig så skulle mamma sa at musefløttene skal være her nede. Men siden Britney Spears satt litt høyere oppe, så kjører jeg litt høyere musefløtter. Det er veldig mange som bruker sånn blå glittrende øyenskygge, så jeg kjørte det jeg også. Jeg har noen 2000 solbriller som mamma brukte, inkludert en bukse som mamma har brukt, som er lowest i skinn, som jeg bruker nå. Så jeg synes det er litt gøy at jeg kan bruke ting som mamma har eid. Ok, så sånn ser jeg ut, og jeg skal kle på meg en t-skjorte nå, så det blir bra. Eller, jeg vet at også sånne topper går fint. Ok, så det jeg har på meg er en juicy jakke, egentlig bare fordi det er dritkaldt ute. Og så har jeg bare på en hvit topp. Inkludert disse low-waist buksene her fra mammaen. Men disse brillene her, det er veldig 2000. Vi gjør oss klare. Nice, Linnea! Oi, den fokuserte ikke. Ok. Kan jeg si hvor ting er fra? Ok.
Scoobies, tror jeg. Juicy. Det her vet jeg ikke, mamma kjøpte det på Gossip på 2000-tallet. Oi. Det var ikke meldingen. Det går bra. Nå skal vi ta bilder av folk, fordi vi er litt mer sånn PR-sjefer, så da må vi legge ut på Instagramen til russen vår, så vi skal gå rundt og ta bilder. Jeg bare sier det, se på det her bildet her. Gorgeous. Lukt den igjen, guys. God morgen, folkens. I dag så er det en ny temadag. Det er onsdag, og i dag så er temaet trafikklys. Og da er det altså grønt for at du er ledig, liksom. Gult for at det er komplisert, og rødt fordi du er opptatt, ikke sant? Ikke single. Og da lurer vi kanskje på hva slags farge jeg skal på meg. Skal vi se, og det blir nemlig en rød T-skjorte. Nei da, det blir en grønn T-skjorte. Og dagens video i dag er i samarbeid med Chiquelle. Og de har sendt meg noen klær, og jeg har bestilt helt tilfeldig to grønne plagg. Og jeg vet ikke helt hvem av plaggene jeg skal gå for. Så denne toppen er det første jeg fikk fra Chiquelle, og det er den grønne toppen. Jeg brukte den til denne hvite buksa her. Og den var jo, den minste størrelsen de hadde i den her var 36. Og da tenkte jeg kanskje det skulle være litt mindre, siden den var den minste. Men obviously var den ikke det, så den her er for stor. Og det er fordi jeg har bestilt på en måte feil størrelse, men det var jo minste de hadde, så... Men jeg vet den hadde vært fin om den hadde vært i riktig størrelse, på en måte. Men altså, kvaliteten klager jeg ikke på, og jeg liker veldig godt detaljene du har med sånn her, men dere ser den blir liksom for svær. Det beste er denne her, toppen her, og jeg har jo den her allerede i sort, men jeg er veldig glad i den, og jeg vet ikke hvorfor, det er liksom, den er behagelig å bruke, den er stretchy i stoffet, så det er liksom ikke noe ukomfortabelt, og det liker jeg veldig godt. Jeg likte den så godt i svart at jeg måtte bestille den i hvit, så det sier kanskje litt om at jeg liker den. Og Chiquelle er tollfritt, og med koden DINA20 så kan du altså få 20% på rabatt. På Chiquelle, utenom salg, så bestilte jeg denne shortsen. Jeg har jo også den toppen som jeg har filmet her. Og greia er at jeg ikke kan vise den sammen, fordi at jeg har brukt den, bruker den videre i videoen her, så dere kommer til å se masse av den. Men det er litt kult at det er et set. Det er bare det at jeg har brukt den så mye at den er nå i vaskemaskinen. Ok, så det her er shortsen. Jeg likte den på... Jo da, jeg likte den. Jeg elsker i hvert fall veldig godt fargen på shortsen. Stoffet på shortsen har absolutt... Jeg har ingenting å komme med stoffet på shortsen. Jeg er helt utrolig mykt. Ikke noe vondt å gå med. Hallo. Jeg elsker fargen på shortsen. Den er skikkelig behagelig og myk, og det er sånn jeg kommer til å gå rundt. Men så igjen, så hvis dere har lyst til å bestille plaggene som jeg har bestilt, eller andre plagg som Chiquelle har, så er alle linkene ned i bioen. Og bruk DINA20, så får du 20% rabatt. Den var i 5 dager, så det er lurt å være rask. Får vi bare fortsette videre i videoen. Jeg tror jeg skal gå for denne her grønne toppen. Starta nå, ja. Linnea er grønn. Jeg er grønn. Altså, DINA er også grønn. Selvfølgelig. Du er grønn. Grønn. Ready to mingle. Single and ready Instagramen. To mingle. Her? Er det noe mingle? Ja, ja. Det. Du kan si telefonnummer. Oh god. God morgen, folkens. I dag er det en ny dag. Og i går så skjedde det så mye rart. Jeg skal fortelle dere. Det var litt sånn drama-greier. Jeg skal fortelle dere. Men først skal jeg bare introdusere dagens tema, og det er dag, og jeg tror bare det er greia at man skal gå med sportsklær. Så det jeg har tenkt å gå med er en sånn bare vanlig tights, og den her Adidas genseren over med en hestehale. Og så har jeg tenkt så har jeg en sånn der
college-jakke, du vet sånn fotball-college-jakke. Bruker den aldri lenger, fordi jeg har sett mange bruke den. Men jeg bare tar på den i dag, for det er liksom sånn, litt sånn fotball-greier. Det blir noe som her, jeg tror jeg skal kanskje flette håret mitt eller et eller annet. Men back to the drama yesterday. Jeg kan ikke gå for mye inn på det, for jeg er redd for at folk blir sur på meg hvis jeg forteller for mye. Men, og de ser sikkert på videoen hit også, men det er ikke noe hat til dere, altså. Jeg bare, fordi det er content, ikke sant? Så vi har jo noen som heter sånn trivselsledere på skolen, for å si det sånn. Det samme som terrorsjefer, som liksom skal dynke ned folk, eller ikke dynke, men i hvert fall sprute vann på folk som ikke følger temadagene. Og i går så var det noen som ikke fulgte temadagene. Og det her er hva jeg har hørt, så det er ikke sikkert alt er sant, men jeg forteller det jeg har hørt. Det var i hvert fall en som skulle sprute vann. Så tar vi vannflaska, så går vi først bort og snakker med de det gjelder. Går og sier sånn, hvorfor har dere ikke på dere grønt, rødt eller gult t-skjorte? Og så hadde vi sagt noe sånn, ja, hvis vi ikke bruker det, må vi bli sprutet med det, eller? Og det er jo kind of the point. Det er en gang i, det er veldig sjelden, eller, det er jo ikke hver uke du har tema, ikke? Så før hun rakk å si noe videre da, så hadde han ene tatt vannflaska til terrorsjefen. Det her er en andreklassing. Og det begynte å sprute vann på henne. Og da var altså hele gulvet var kjempevått etterpå. Og de kastet energidrikke på henne. Og det er sånn, vi kaster ikke energidrikk på folk da. Det er vann, det tørker. Men energidrikk, hun var helt klisset etterpå etter energidrikken. Men etterpå det så går jeg ut, og så går jeg med noen andre, og så følger det etter oss. Det er sånn, de kommer ikke over det, de kommer ikke over det, så de går etter oss. Så sier de noe sånn, de som går på studiet er helt dumme i hodet og sånn. Slapp av! Men, back to day. Men, nå skal jeg på skolen om, oi shit, klokka gikk fort. Du tatt ut kjemiboka, hva har du, Linnea? Markedsføring. Jeg angrer på at jeg ikke tok markedsføring, men... det er greit. Outfitten til Linnea, hvor er tingene fra? Jeg tror jeg er fra Bykbakke til GTK. Og buksa vet jeg ikke. Jo, det er fra Famme. Du ser jo det på merket. Åja. Det er Famme. Timothy sin outfit. Only Adidas. Oi. Ja, det er blåbær. Se her da, de var jo skikkelig nuffen sin av Anna. Mindre arbeid for meg. Ja, kanskje det. Så hvis man lånte bok, så fikk man muffins i dag, så... det ble denne her julefortellingen som jeg alltid hadde lyst til å lese uansett, men som jeg aldri har klart å sette meg inn til. Du er hjemme om en tur. Linnea har mistet alle bøkene ut av skapet sitt. Og nå skal jeg på et jobbintervju. Jeg forsov meg i dag tidlig, og jeg bare kastet med pysjen i sekken min, glemte telefonen. Jeg gjorde så mye. Åh, jeg må bare samle tankene mine litt. Så jeg forsov meg, men jeg fikk på meg, det her er pysjen, jeg skal vise dere ordentlig etterpå, jeg skal få Linnea til å filme. Men det var den jeg fikk i julegave, jeg tok sånn her dot greier. Og nå har vi lunsj. Vi hadde akkurat en skriveøkt i norsk fagdag. Men etterpå så skal vi ha sånn kafé, bokkafé eller noe sånt. Så det blir spennende. Og jeg tråkker seriøst på pysjbuksa mi, for den er for lang. Ok, Linnea har sitt knekkebrød med syltetøy. Crispy, eller? Det er sånn vi ikke ser. Åja, den har jeg ikke sett, men den har jeg sett. Ja, det er bra. Ok. Velkommen. Jeg går med Victoria's Secret-pysjen min. Fordi jeg har fått en julegave. Og den er litt svær da, så jeg stapper litt sånn buksa ned i skoene mine.
Så ja, hva det du bruker? Nei. Ok, jeg har også Victoria Secret. Bokse. Ja. Og meg selv. Nei, så nå skal vi ha sånn kafé-greier med kake og kaffe. Kaffe? Jeg liker ikke den, men noen liker den. Jeg liker den ikke. Gjør du? Iskaffe og sånn. Ja, men det er ikke kaffe. Det er noe annet. Nå, så vi skal diskutere en bok samtidig som vi har en liksom, kafé med kaffe og sånn, men jeg er ikke så glad i kaffe, men jeg skal prøve. Men de som ikke er med, kanskje på noen måte avstraffes. Ok, vi er tilbake, og nå skal jeg bare skifte til vanlige klær, fordi jeg tråkker på den, og vi er snart ferdig med timen. Og det betyr at det er helg. Endelig helg, og det gleder jeg meg faktisk skikkelig mye til, fordi helg er alltid greit. Jeg sitter på jobb, og jeg filmer outroen ut, hva heter det da? Uansett, tenk at dere som har sett hele veien hit, kommenter den her da. Jeg tror ikke på det engang. Jeg tror ikke på dere har sett hele veien hit. Dagens shoutout går til Sandra og alle dere jeg møtte på Skyline. Det er så mange som har spurt meg, men det eneste jeg kom på nå var Mathea, fordi hun var den siste personen som var her. Men alle dere som har vært med, jeg husker dere fortsatt. Jeg har dere i minnet, men jeg bare husker ikke alle navnet. Men uansett, håper dere likte dagens video. Ikke glem å gi tommel opp, og vi nærmer oss snart 10 000! Så vær så snill, abonner. Og så ses vi i neste video. Ha det!